Så det blir konstruksjon av en normal, spesifikk midtnormal. Og normalen er definert som en linje som er 90 grader til en annen linje. Og når vi sier midtnormal, så det betyr at det blir et linje som er 90 grader til AB, og så krysser AB i midten, i midtpunkt på AB. Så vi bruker passeren på det. Hvis vi tar den ut og setter den først på A. Og vi må strikke den ut så den er litt forbi, eller noe forbi, midtpunkten. Så vi kan bare tippe at dette er forbi midtpunkten. Og da skal vi lage inn en bue. Og så skal vi lage en bue til som er under. Vi kunne lage en hel bue her, men det er ikke nødvendig, fordi vi trenger bare de delene hvor de krysser på hver side. Men vi kunne lage den hel hvis vi vil, men det er litt mer ryddig uten å gjøre det. Og da skal vi ikke forandre på passerens størrelse. Flytte den over til B. Og da skal vi gjøre det en gang til, og finne ut hvor de to krysser. Sånn. Så på den ene her nede, de krysser bare litt, men det holder. Så en midtnormal linje da, har et linje som krysser de to punkter. Så hvis jeg tar magiske penn her i stedet for linjal, dere må jo bruke linjal for å lage en strekk, men for meg, jeg skal bare bruke den penn som gir oss en rett linje. Så jeg bommet litt på begge, egentlig. Hele den linjen kunne vært litt over den veien. Men sånn er det. Men prøv å være så presis du kan. Men nå har vi laget en linje som er 90 grader til AB. Og den treffer AB i midten.